Har du opprettet en side allerede, så vil du finne siden under Pages and Files. Det er da nødvendig at den siden inneholder litt tekst, slik at Wikispaces identifiserer den med innhold. Hvis du ikke har lagret noe innhold, så er den rett og slett tom, og da finnes den ikke lenger. Men da kan vi gå inn på Pages and Files og se hva slags sider som finnes i Wikien. Her vil du få en oversikt over alle sidene. Foreløpig så er det veldig få. Det er fire stykk. Og denne her, Jakten på gull, var den jeg opprettet i en annen video. Så da kan jeg gå inn på denne siden her og fortsette å redigere den. Nå inneholder den veldig lite, så da kan jeg bare trykke på Edit, altså Rediger-knappen. Og da kommer jeg inn i denne her enkle tekstbehandler-vinduet her. Så bare gå igjennom bitte litt hva du finner på denne menyen. De første her, det er veldig selvfølgelige ting. Det er fet, kursiv og understreket tekst. Du har bakgrunnsfarger og fontfarger. Og hvis jeg nå skriver «Dette er en bokomtale». Denne her vil jeg skal være hovedtitlen min. Og da, som kanskje veldig mange kjenner igjen, så er det noe som har med overskriftstyper i Wikispaces også. Velger jeg overskrift 1. Dette er litt tekst. Og du kan ha nummererte lister, punktlister, en vannrett linje som deles i 2 eller 3, alltid hvor mange deler du vil ha. Du har lenker, bilder, widget, det er små programmer som du kan sette inn, for eksempel å bygge inn en YouTube-video eller en innholdsfortegnelse. Da er det avhengig at du har brukt overskriftstiler for å lage en innholdstegnelse. Du har tabeller, og så videre. Dette er den enkleste redigeringen som du kan gjøre, å skrive en overskrift, legge på egenskapen, skrive litt tekst. Da kan du forhåndsvise hvordan den endringen ser ut, og det vil jo være ganske enkelt og greit i dette tilfellet. Du kan fortsette å redigere, eller du kan lage. Trykk i Save. Og der har jeg nå redigert denne siden her. Og da vil du også se at nå har det vært to redigeringer i historikken. Den første når jeg skrev bittelitt tekst, og så nå når jeg rett og slett har endret den teksten til noe nytt. Så alt blir loggført. Bare trykk på rediger og skriv den teksten du vil ha. I en annen film så skal vi da også vise hvordan du kan sette inn lenker. Det er det viktigste, og så også litt om bilder.